I oppgave 4.12 så har vi gitt følgende funksjon. F av x er like en halv ganger parentes x minus 1 oppi de tredje pluss 1. Vi har også tegnet opp funksjonen, og vi ser jo det at den funksjonen her har kun et punkt hvor det er flatt, og dette punktet er et vendepunkt. Så vi vet jo på en måte svaret allerede når vi ser på grafen. Men vi skal finne kandidatene for lokale ekstremalpunkt ved hjelp av regning. Og vi kaller dem for kandidater, for vi vet jo det at når vi løser ligningen for den deriverte lik 0, så finner vi kandidatene. Så, det første vi må finne er den deriverte. Så f av x er like en halv x minus 1 oppi til tredje pluss 1. Og jeg skal finne den deriverte her, og da kunne jeg begynt å gange ut x minus 1 tre ganger med hverandre. Men det er en litt stor affære. Jeg vil heller bruke kjerneformelen her. Så derfor så skriver vi om den på kjerneform. U i tredje pluss 1. Hvor u er lik x minus 1, og g da er lik en halv u i tredje pluss 1. Når vi da skal derivere den her, så får vi kjerneregelen. Det g du ganger du dx er da lik, sett inn for g. En halv u i tredje pluss 1, sånn, gange med den deriverte av u, som er da x minus 1, sånn. Gjennomfører vi derivasjonen, så bruker vi hovedformelen for derivert. Så det blir 3 ganger en halv, så det blir 3 halve. U, 3 minus 2, som er 3 minus 1, som er 2. Den deriverte av 1 er 0, så den forsvinner. Deriverte av x, det er 1. Og derivert av minus 1 er 0, så dette her blir da gange 1, så dette blir jo da svaret. Sett inn for u igjen, så får vi 3 halve x minus 1 opphøyd i annen. For å finne de kandidatene, så skal vi da sette den deriverte lik 0. Så kandidatene finnes ved å løse følgende ligning. Df skal være 0. Ja, det betyr at 3 halve x minus 1 opphøyd i annen skal være 0. Og dette her er på faktorisert form, så vi kan lese av nullpunktene med en gang. Vi har bare ett nullpunkt, x lik 1. Så kandidat er da x lik 1. Og da har vi da funnet kandidatene, og vi ser jo også av grafen at vi har et punkt hvor stigningstallet er flatt akkurat for x lik 1. Så nå fant vi det ved regning i stedet for å se på grafen. Så i oppgave B så spør vi da om kandidaten faktisk er et lokalt ekstremalpunkt eller ikke. Vi ser jo av grafen at det er ikke et lokalt ekstremalpunkt, det er et vendepunkt. Men hele poenget her, vi skal regne oss frem til det. Og da kommer andre derivasjonstesten inn. Da skal vi finne den dobbeltderiverte. Så vi tar da og deriverer. Vi husker at df var gitt ved 3 halve x minus 1 opphøyd i annen. Så må vi da derivere den her på nytt. Da tar vi d av dx, og så deriverer vi df dx. Sånn. Da skal vi derivere det uttrykket her. Så da blir det d dx. 3 halve x minus 1 opphøyd i annen, sånn. Igjen så bruker vi kjerneregelen, men det som er inni her blir 0 av kjernen, så vi kan egentlig bare derivere uttrykket som om x minus 1 var en variabel.
Så da får jeg 2 ganger 2, det blir 3. 2 ganger 3 halve blir 3. X minus 1, 2 minus 1 blir 1. Sånn. Så dette er jeg da. Svaret, litt kort versjon, bare for å spare litt plass her. Men dette blir den andre deriverte. Så sjekker vi da, for det punktet vi er i, for at x liker 1. Sjekker. Fortegn. For x liker 1. Så da skriver vi d2, df, dx i a2, i punktet 1 er lik. Setter vi inn da, så blir det 3, 1 minus 1, som er 0. Vel, da kan vi ikke si noe om om hvorvidt vi har et toppunkt eller et bunnpunkt. Så testen er inconclusive. Kan ikke bruke testen. Så da må vi sjekke den fortegnet, hvordan fortegnet til den deriverte endrer seg. Så når andre derivasjonstesten ikke fungerer, da må vi sjekke hvordan fortegnet til den deriverte er før og etter kandidaten vår. Legg merke til at den deriverte er 3 halve x minus 1 opphøyd i a2. Så dette leddet her er alltid positivt. Ok. Og det forteller oss umiddelbart at vi har et vendepunkt, fordi det betyr at den deriverte alltid stiger. Så siden df dx er større enn 0 for alle x, sant? For absolutt alle x, så stiger den. Komma, så er x lik 1, et vendepunkt. Så den deriverte stiger alltid. Så den stiger her, flatt, og så stiger den. Kan være lik 0 da.